Straks starter den store landskonferansen i KrF. Dette egentlig startskuddet på valgkampen 2017. Jeg gleder meg til å treffe engasjerte KrF-ere fra hele landet. 360 har meldt seg på. Sammen skal vi hente inspirasjon til ny innsats for partiet. Sammen skal vi fra nå bidra til et løft for KrF ved valget i 2017.